I mars 1927 åpnet den store retrospektive Munch-utstillingen i Nasjonalgalleriet i Berlin. For å feire suksessen reiste Edvard Munch videre til Italia. Først til Venezia, deretter til Milano og så videre til Roma, der han ble en måneds tid. I et brev til Berlinmuseets direktør forteller han: «Jeg er nå vel innkvartert på Hotel de Russie og er svært glad for at jeg endelig er kommet til Roma. Jeg har bare vært der en gang før, for 20 år siden, og bare i 3 dager. Siden jeg for tiden arbeider i de store formater, er det svært viktig for meg å se fresker av Michelangelo og Raphael.» Hotel de Russie i nærheten av Spansketrappen og Piazza del Popolo var et av byens mest fasjonable hoteller. Og det er det den dag i dag. Rykter om at Munch var på vei til Italia og Roma må ha gått foran ham. Han ble mottatt av legasjonssekretær Ove Wangensteen ved den norske ambassaden og fikk kyndig guiding rundt i byen. Wangensteen hadde akademisk bakgrunn med doktorgrad på Leonardo da Vinci. På sine vandringer rundt i byen laget Munch en rekke skisser fra gateliv og kaféer, og han tegnet sin onkel Peter Andreas Munchs gravsted. Han laget også 2 malerier og et litografi av onkelens grav. I et brev til sin tante forteller han: «Jeg har malt en skisse av P.A. Munchs grav. Han ligger like under den gamle romerske mur, hvortil den protestantiske kirkegård støter. Like ved et gammelt utsiktstårn. Den protestantiske kirkegård er den vakreste kirkegård jeg har sett. Her har været lang tid nok så strålende solskinn, med 16-18 grader varme. Det er morsomt at se de store palmetrær i haverne, med kaktusser og alle slags praktfulle blomster.» Den kjente historikeren Peter Andreas Munch var den første utenlandske forsker som fikk adgang til Vatikanets hemmelige arkiver i arbeidet med sitt hovedverk, Det norske folks historie. Men han døde brått av hjerneslag i Roma i 1863, året nevøen Edvard ble født. Og han ble gravlagt på Cimitero Acattolico di Roma, som her hjemme er mest kjent som den protestantiske kirkegården. Gravstøtten med relief ble utformet av billedhuggeren Ole Henriksen Fladager, som hadde nær kontakt med P.A. Munch og hans familie i Roma. Fladager laget også en byste av P.A. Munch, som regnes som et av hans viktigste verk fra romatiden. Da gravmonumentet ble innviet i 1864, var det selveste Henrik Ibsen som holdt tale. Graven er senere blitt bekranset hver 17. mai av nordmenn i Roma, helt fram til i dag. Da Edvard Munch kom hjem til Norge i slutten av april 1927, klarte Dagbladet få til et lite intervju om utstillingen i Berlin og reisen til Italia. «Hvordan var deres opphold i Rom?» «Jeg så og så. Det var stadig nye kirker hvor man oppdaget utmerkede freskor, selv av mindre kjente mestere. Kunne de tenke dem selv at arbeidet i fresko? Jeg har aldri malt på mur i det hele tatt, men teknikken ser ikke vanskelig ut, og jeg vil gjerne prøve. Malte de der nede?» Munch viser oss et stort, uferdig bilde i praktfulle grønne, blå og lilla farver. Det er P.A. Munchs grav, ellers gjorde jeg bare noen tegninger. Noen måneder senere skrev legasjonssekretæren til Munch: «Både min kone og jeg minnes med største glede deres besøk i Rom og det interessante samvær, og håper at de snart finner veien hit igjen, på en årstid da klimaet er bedre.» Turen til Berlin og Roma i 1927 ble imidlertid en av de siste Edvard Munch foretok utenfor Norden.